Dere har nå både gjennomført bruk av skriveramme og diskutert hvilke fordel og ulempe sånne skriveramme kan ha for skrivinga til elevene. Skriveramme er et tilbud for å få bort det hvite, tomme arket. Skriverammen er tenkt som en hjelp og støtte i elevenes planlegging av egen tekst. De må derfor aldri bli tvangstrøye som styrer elevenes skriving. En måte å gjøre bruken av skriverammene mindre ensartet på, er eksempelvis å gi tilbud om flere typer skriveramme, slik at elevene må velge hvilken ei de ønsker å bruke. En annen måte å minke kjensla av tvangstrøye, er å bruke skriveramme som en utgangspunkt for en kladd, der en både kan stryke setninger og gjøre sine egne tilføyinger. Et tredje moment som kan gjøre skriverammene mindre ensartet, er å konstruere rammene selv, slik at de passer akkurat til det som er formålet med denne skrivingen som elevene skal gå i gang med. Uansett er det viktig at rammene blir diskutert med elevene, og at de ikke blir oppfattet som utfyllingsoppgaver.